Altså det jo, det jo, jeg spurte han da det var moderne journalistikk, han Aas, sa han ja, men du kanskje, dere ikke enige i det? Jo, jeg... At det der grusom svarte det, for det første det der når hennes løse... Det tatt på natten med voldsomt lange tid i frost. Den første olje, men det var jo sånn glimrende alene der, og lagt, puttet ut det, og så ja. Hatt. De sitter der inne på desken, sier han, og så bare... Men det var det jeg ville se, hva de spurte meg om det. Jeg skal ikke nevne noe hva bladet var, men det var ikke sånn. Ja, man må ikke hefte vekk tid med det. Men hva er det de begynte snakket? Men det var noe altså på samme. Ja, her står det nå. Det er ikke så lett å kjenne igjen byen de har vokst opp i, har de sagt. Mye har blitt borte underveis, og ikke alt som er kommet til har gavnet Stavanger. Faktisk mener jeg at ting var bedre før, men det synes vel alle gamle mennesker, sier Gorkre Vårekammer. Men selv om oljen som kom, jeg kom som en velsignelse fra Stavanger, savner jeg lukten fra hermetikkindustrien, som en gang lå over byen, innrømmet han. Jeg vet ikke om jeg har akkurat sagt det på den måten, for det var ikke noe sånn. Men altså, det var ikke lukt jeg savner, men det var altså den måten. Jeg fortalte om hvordan jeg var med og tog sill når de kom med silla. Det var noe altså den... Det står mer altså, men det er ikke nødvendig. Det er ikke nødvendig det. Nå har jeg fortalt det en del om disse bøkene som jeg har gitt ut. Og jeg vet at hvis jeg lever lenge nok, så vil jeg ikke kunne ha fred på meg før jeg får lagt enda mer. Men det er jo ikke godt å si hva som kan bli. Jeg regner med å få den neste bok ut i alle fall. I levende livet. Så jeg hadde tenkt at den skulle hette Firkløveren, for det egentlig skulle bare være tre, men så måtte jo den ha et navn, så tenkte jeg Firkløveren. Men jeg har kommet på en enda bedre avslutning. Jeg tror den neste bok skal hette Nær målstreken, eller noe sånn i den retningen. Så, og da er jeg ved slutten av min skrivekarriere. Det er jo en ting at det går ikke så fort lenger å skrive. Altså det tar mer tid. Så det er men hjernen er sånn at jeg kan lage setninger. Det er ikke noe problem det, men det er jeg blir liksom handlingsmettet det må du ikke ta med. Jeg blir liksom handlingslammet når jeg blir gammel. Altså jeg får liksom ikke, har ikke energi nok til å gjøre det. Og dermed så kan vi jo aldri forberede noe bestemt som skal gjøres i fremtiden. Bortsett fra det som jeg har kommet så langt med at det kan gjennomføres av andre. Men jeg vil jo helst gjøre det selv. Og der er noe som jeg kanskje bør fortelle. Der sies det at jeg har gitt ut på eget forlag, og det er sant nok. Det er ikke for det er bøker dette her som ikke kan selges over hele landet. Det er ikke noe Oslo forlag som vil gi ut en Stavanger-bok. Og det er ikke noe Stavanger forlag heller som vil gjøre det for at de må tape penger på det. Og i tilfelle må stille en garanti for at de kan betale underskuddet. Og så er det at jeg er nok så innstillt på å gjøre tingene selv. Altså jeg har mine egne. Jeg har en viss interesse av forlagsarbeid også. Men det er det minst kjekke med det nå. Jeg må gjøre det fordi at det skal jo føres et regnskap over dette her. Og dermed... Nå kom på midten igjen. Så, altså, det som jeg ville ha sagt er jo det at jeg har lyst til å ha bøkene akkurat sånn som jeg vil, for hvis jeg spør en forelegger vil finne på, nei, du må ikke ta med det, og du må gjøre det sånn og sånn, men der er jeg litt egentlig.
på den måten at jeg gjerne vil ha de noenlunde sånn som jeg har, har planlagt det. Og når, når jeg har startet forlaget, så er det for, av økonomiske grunner. Jeg må jo ha, jeg skal jo føre regnskaper og dette her. Det skal føres bøker momsfrie, men det må tas moms allikevel. For det at det, bokhandlene selger både bøker og de selger andre ting. Så de kan ikke, så de må trekke ut momsen i sitt, sitt oppgjør. Så det er nok så et nærespill på en måte, det går inn og ut. Det samme, men det systemet, jeg skjønner jo det, og sånn at det, det og dermed så, så må jo dette her være en organisasjon bak, og den, det må jeg altså gjøre selv. Og det blir også litt anstrengende etter hvert, å holde rede på det økonomiske. Ikke, ikke sånn, nei, nei, du må ikke si at dette kan tro at jeg kan rolle med det, for det gjør jeg ikke, jeg må jo være svært nøyaktig med det, og skal vi sendes stadige regnskaper og så. Nei, Gud, vi må ikke komme på vinden her. Nei, men du må være sånn til å ta dette vekk, det siste. Ja. Jeg tror vi får bare... Nei, men har vi ikke en plass med høster som klipper der? Jo, da. Ja. Ja, altså det, det kunne jo ha sagt at jeg, vi burde ikke kommet inn på forlaget, men spurte vi ikke om det heller. Hadde du enda spurt om det, så hadde jeg jo kunnet... Det var unødvendig å ta det med i det hele tatt. Så jeg tror ikke vi skal bry oss med det. Kan ikke du bare si at hvis alt går sånn som jeg tror, så er det neste boken ferdig om et års tid? Ja, altså, ja, jeg kan jo si at det neste år fyller 85 år, ja. Og hadde regnet med at dette kunne være en passende måte å slutte på. Jeg kunne jo også si det at, det er ikke alltid at, at Stavanger folk slutter opp om Stavanger-bøkene. Der gis ut en masse Stavanger-bøker, men det er jo ikke alle som selger best, hører til blant bestsellerne, så jeg kan ikke regne med noe overskudd på det. Det er noe annet med de som jeg nevnte der, for der var det andre som var med og solgte de, og på en egen måte, og så var det lettere i den tiden, det var vel det de kaller for jappetiden, at det var lettere å få firmaer til å sponse det, men det er det ikke lenger. Så det er jo mer problematisk sånn. Så en må faktisk talt være økonomisk instituert for å være sikker på at, at det ikke for en kan tape ganske store beløp på det. Og det er litt for meg er det å tape penger ikke så farlig med det, for det, det står jeg i. Men, for jeg lever ikke av å skrive bøker, men det som er, det er psykisk. Hvis det er liten interesse for det du arbeider med, så føles det vondt. Men det, heldigvis er det mange som er svært glad i disse bøkene, og de kjøper de, og de leser de. De fleste leser det på biblioteket, men det er jo ikke noen fordel på en måte, annet enn at de har lest de. Men det er jo kjekt at de blir verdsatt, at noen liker de. Det er hovedsaken. Det er jo selvfølgelig de som er oppe i årene som gjør det, for dette, de har jo gjennomgått noenlunde det samme med det eldre folk. Ungdommen er der også tendenser til, jeg må fortelle dere, en kjent ung mann i Stavanger som er kjent fra, jeg tør ikke nevne navnet hans, skjønt han har vel ikke så mye imot, han er kjent innenfor musikken, eller for, han har gitt ut plader for seg. Han har hver gang han hører en bok i konsert, så kommer han og skal ha 4 bøker. Han har noen bestemte som... Men i år kommer han og skulle ha 5 bøker. Ringte til meg, vi må ha 5 bøker til meg. Ja, men du hadde jo bare 4 sist. Ja, men der kom til en ny i fanklubben, sa han. Og det synes jeg var veldig morsomt sagt. Eller fan, jeg vet ikke om det er det fan eller fanklubben. Men du skjønner meningen. Og det var, og han hadde forbindelse med et kontor i Stavanger, og de på det ungdomskontoret var et reklamebyrå, de ville gjerne få alle bøkene. Og det var unge folk, så det er ikke bare eldre heller, la det til. Yes, det har vi en avslutning. Det har vi en god avslutning. Ja.